Ja, vi er da 7 elever som har lest Killingstinkt i sommer, og ja, vi har jobbet med boken nå etter skolestart. Jeg heter Alexander. Og jeg heter Benjamin, og vi går i 9. klasse på Gullstuen skole i Drammen. Killingstinkt er en krimroman der det blir begått 3 drap på unge mennesker. Den er skikkelig spennende. Vi tenkte å starte med noen oppvarmingsspørsmål, noen skikkelig kjappe spørsmål som handler om Thomas. Ok, kult. Jeg er klar. Ja. De kjappe spørsmål på sånn 1 minutt eller noe. All right. Hvor gammel er du? 44. Har du barn? 2 stykker. Hvor mange? Hva er favorittmaten? Favorittmat? Oi, oi, oi. Sushi. Har du en favorittforfatter? John Hart. Hvilken utdanning har du? Jeg er utdannet journalist, så har jeg historie mellomfag på idrett grunn. Hvilken by bor du i? Oslo. Har du favoritter? Jeg er allergisk mot nesten alt som har pels, så nei. litt vanskelig spørsmål. Rådyr er min favoritt. Den beste boken du har lest? Herregud, nå skal jeg sikkert sagt noe veldig smart, men nei, det er bare noe. En bok som heter I den skogen av Harlan Coben, kan jeg nevne, som en av mine favoritt. Hva var drømmen din når du var liten? Da skulle jeg bli slakter. Helt sant, da jeg var 6-7 år skal jeg bli slakter. Ifølge mine foreldre, jeg husker ikke etter slakter. Men, ja. Hvilke jobber har du hatt? Jeg har vært journalist i mange år. Ja, jeg har ikke hatt så veldig mange flere jobber enn det egentlig, annet enn sånn sommerjobber i en kiosk her og der. Jeg har vært søppelkjører på Oslo og Lufthavn Gardermoen i akkurat 3 uker, eller hva det var. Men det er forfatter jeg har vært i største parten av livet. Ja. Så da tenkte jeg at vi skal jo spørre deg om den boken du har skrevet, Killingstinkt. Så da er det første spørsmålet vi har. Hvordan fikk du egentlig ideen til denne boka? Ja, det er jo et alltid vanskelig spørsmål å svare på. Hvor kommer alle disse rare ideene våre fra? Jeg pleier å si at jeg ikke vet, for det er veldig ofte veldig nært sannheten. Men akkurat når det gjelder Killingstinkt, så altså jeg kommer fra et ganske lite sted selv. Jeg kommer fra Jessheim. Og når man har vokst opp på et ganske lite sted, så er det jo på en måte en del av, så blir den bygda på mange måter en ganske stor del av deg og din personlighet. Jeg opplevde ganske mye, hva skal jeg si, ryktespredning og mange sånne bygdedyrfenomen der jeg vokste opp. Altså en historie som fort kunne liksom være så liten, og så dagen etterpå så var den så stor. Og jeg hadde lyst til å skrive en bok der en hovedperson havner i en situasjon der noe forferdelig har skjedd, og alle tror at det er han som står bak det, og så er det ikke nødvendigvis sånn det er, og hvordan det er å stå liksom, i den stormen, vite at en historie bare vokser seg helt ut av kontroll, og uten at du egentlig kan stå imot det trykket. Det var vel kanskje utgangspunktet. Og så hadde jeg da, så fikk jeg en idé om liksom, altså, hvordan vil et lite samfunn, og ikke minst en skole, oppleve hvordan det vil være hvis 2 elever skulle bli funnet døde, drept inne på skolen en tidlig morgen. Altså, hvordan ville jeg selv som elev ha reagert på det? Det var en tanke som interesserte meg, og det er sånn boka begynner også. Den begynner med at 2 elever blir funnet drept inne på skolen, og det var egentlig bare sånn det startet, og sånn det fortsatte. Ja, men den byen som du da vokste opp i, har du hentet, eller den byen som da Even bor i, har du hentet masse ideer fra, er det en samling mellom de to byene? Det er, altså litt sånn fysisk så er det noen likhetstrekk der jeg får høre fra en del Jessheim-folk. Altså nå heter jo tettstedet i boken heter Fredheim, så da kan du jo legge 2 til sammen kanskje. Men altså rent sånn fysisk så er det jo, altså den skolen hvor dette skjer er relativt lik den skolen jeg selv har gått på. Hovedgata, Storgata er nok så lik. Så ja, utgangspunktet for den byen, det lille teststedet jeg skriver om, er jo da mitt eget oppvokstmiljø. Det er det. Ja. Men jeg har tatt med mange friheter, herregud. Ja. Ja. Tror du dette kunne skjedd i virkeligheten? Ja, definitivt. Det tror jeg. Absolutt.
Ja. Vet du om noen hendelser som har skjedd rundt omkring I verden som du da har hentet til deg fra? Nei, altså, det jo bare å åpne hvilken som helst avis nesten, eller se på Dagsrevyen når som helst, så det jo lett å på en måte tenke at dette her kunne vært en bok eller en film eller et eller annet sånt nå. Det jo sånn veldig mange forfattere jobber, de holder liksom ørene mot bakken, det ikke det heter? Altså, de prøver å fange opp de vibrasjonene som finnes der ute, tar tak I virkelige hendelser kanskje, og så snur og vrir litt på det. Ja, vi liker titelen Kellerinstinkt veldig godt, og vi lurer på hvordan du kom på den. Nei, hvordan kommer man på sånne ting? Jeg synes jo bare først og fremst at det var en veldig kul titel, selv. Killerinstinkt, det jo noe litt sånn... et instinkt for å drepe, liksom. Hvem er som har det? Altså, samtidig så det jo et uttrykk innen idretten, altså at man har et killerinstinkt, da har man en sånn slags... ekstrem vilje til å lykkes med det man oppnår, eller det man prøver å oppnå. Og sånn det også for det som da, skal vi ikke si om gjerningspersonen her, men gjerningspersonen har jo da et velutviklet killerinstinkt, fordi han er ganske smart når han prøver å komme unna med det han har gjort. Hadde du noen andre titler for boka som kanskje kunne bli titlen også? Ja, aller første var Bygdedyret, men det følte jeg kanskje ble litt sånn... Ja, det var arbeidstitlet veldig lenge. Ja, altså Even jo hovedpersonen I fortellingen, så da må vi spørre noen spørsmål om han også. Hvordan ble hans karakter til? Even en gutt på, så når boka begynner, han vel 18 år. Akkurat det med liksom, hvordan karakterer blir til, det ofte noe som skjer over en ganske lang periode. Man har en idé om at en boks hovedperson skal være 16, 18, 39, 7, 80. Det er sånn det begynner, da. Mann, kvinne. Og så etter hvert så begynner man å tenke seg litt til hva slags type liv har disse menneskene. En ting som jeg har gjort ganske mye I mitt forfatterskap at jeg skriver jo ikke liksom, karakterer som er helt identiske med meg selv eller med noen jeg kjenner godt, men jeg tar et bruddstykke her, et bruddstykke der, et bruddstykke der, og så pakker jeg det sammen, og så blir det en ny karakter ut av det. Så Even på en måte, han litt sånn som jeg var da jeg var på den alderen, spiller fotball, var ganske god, men må jeg si at jeg var i all beskjedenhet. Og relativt skoleflink. Som sagt, en litt sånn gradvis prosess, og så skulle han ha en litt hip fortid med faren sin som døde og alt sånt. Min far lever I neste velgående. Så som sagt, jeg plukker litt her og der, og så blir det nye karakterer ut av det. Ja, men noen av de andre karakterene I boka, har du plukket ut noen biter og gitt det til dem? Ikke fra noen sånne spesielle... Nei, det har vi egentlig ikke gjort. Ja, jo, altså hvis du spør sønnen min på, som nå blitt 18, så vil han kanskje hende at han kjenner seg igjen litt her og der. Eller at noen av vennene hans altså gjør det. Jeg lånt et par av Theodor, som utsendene heter. Hans venner. De heter Fredrik, Kajs og Oskar, og det heter også de tre kompisene til Even Boka. Men bortsett fra det, så ikke så veldig store likheter mellom dem. Vi har snakket litt om hva som kunne hendt hvis Even hadde vært ute den kvelden drapene skjedde. Vurderte du noen gang at han kanskje skulle være ute for å lage mer om folk kanskje trodde det var han mer? Ikke egentlig, fordi det var også noe av det jeg tenkte at skulle måtte tale til Evens fordel, det at han ikke var, altså for dere som ikke har lest boka, så det en skolerevy kvelden før elevene blir funnet drept. Even ikke der, han har kjempe kjærlighetssorg, fordi kjæresten hans har slått opp med han to dager før, så han gidder ikke å gå på den skolerevyen. Og det også en av grunnene til at han jo så sikker på sin egen uskyld, men likevel så mener hele bygda at jo, men de så deg der, vi. Fordi det noen som kanskje har sett noen som ligner på han, og sånn utvikler disse ryktene seg, og nettet snører seg sammen rundt Even da.
Så nej, det var egentlig ikke noen andre tanker fra starten av at han skulle være der. Det kunne jeg gjort, men det noe gjerne sånn når jeg skriver bøker at jeg har ingen sånn kjempe detaljert plan for hvordan boka skal bli når jeg setter i gang og skriver. Jeg har en grunnidé, det vet jeg noen senere jeg skal innom, og så la jeg på en måte ting bare skje litt mens jeg skriver. Så var jeg ganske fornøyd med den løsningen ganske tidlig, så da ble den stående. Ja. Også dette kan jo kanskje være en liten spoiler da, for det som ikke har lest boken nå, men altså Imo er da ankeren til Even og nærmest en farsfigur fra. Ja. Hva var målet ditt med Imo? Det? Nei, han skulle være en farsfigur for Even, for som jeg sa, Even har mistet faren sin i en bilulykke. Han skulle på en måte være Evens grunnfjell på sett og vis da. Altså, Even har en mor også som ikke er spesielt ordentlig, som sliter veldig i kjølmannen av det som skjedde med hennes mann da, for 10 år siden i den bilulykken. Så Imo er veldig rart navn forresten. Han heter Ivar Morten, så blir han kalt. Han skulle være den personen som Even alltid kunne komme til når han hadde problemer. Han er også en fyr som han er veldig på ungdommens parti. Han skjønner hvordan ungdommer er, tror jeg. Det var tanken bak Imo som kom til. Også da i boka, hva var motivet til Imo? Begikk han da den forbrytelsen for å beskytte seg selv, eller var det for å beskytte familien? Skal vi gå så i detaljer, sa gutter? Nei, altså hans motiv først og fremst var at han skulle beskytte Tobias, altså bror til Even, som da hadde vært på skolen. Og selvfølgelig, siden Imo da hadde begått en forbrytelse selv, så ble det etter hvert for han et spørsmål om å forhindre at både han og Tobias ble avslørt. Nå trenger ikke dere å lese boka, men ok. Var det Imo gjorde riktig i hans egne øyne, eller klarte han bare å vikle seg inn i en masse løgner? Jeg tror ikke Imo er en dum person eller en dårlig person egentlig. Han handlet på instinkt der og da, fordi han så at hvis ikke jeg gjør noe nå, så kommer Tobias, altså Evens bror, til å havne i et helvete. Han kommer til å bli arrestert, han kommer til å slite resten av livet. Så Imo tok på en måte litt ansvar for en situasjon som kom helt ut av kontroll for han. Altså jeg mener ikke at det var en viktig ting å gjøre, men det er lett å forstå det da, på sett og vis. Han ønsket å beskytte Tobias, etter hvert også seg selv. Jeg tror nesten vi blir nødt til å hoppe over neste spørsmål, hvis det ikke er mange som har lest denne boka her. Ja. Så, ja, da gjør vi det. Altså, det veldig mange valg i denne fortellingen her, sånn. Og det sier jo da veldig mye om hva som rett og galt. Og dette kan kanskje være en liten spoiler også, men den siste scenen... Jeg har gått i gang, så det gjør knoppen igjen. Ja, den siste scenen, der ble jo Even bedt om å hjelpe Imo til å... Ja. Ja. Burde Even ha gjort noe tidligere? Ja, tidligere når... I grishuset, så tok han og ringte politiet. Burde han gjort noe eller grepet inn tidligere? Ja, det kunne han sikkert ha gjort. Men han befinner seg altså i en helt forferdelig håpløs situasjon. Han er på det tidspunktet bare 17 år. Så når du da blir stilt overfor de mulighetene, de valgene som Imo presenterer for ham før det går inn i grisehuset der, så er det klart det er veldig vanskelig for han å prosessere og vite hva er det riktige valget for meg å gjøre her. Uansett hvilket valg han tar, så vil det gå til helvete på en eller annen måte for en av dem. Så jeg kan forstå han veldig godt at han trenger litt tid på seg til å rett og slett finne ut hva er rett og galt for meg. Det er mange etiske dilemmaer i boka, altså veldig mange valg mellom godt, mindre godt og vondt, eller riktig og godt. Er alt dette bevisst fra din side? Det er klart, jeg har jo alltid et behov eller et ønske om at han som leser bøkene mine skal tenke litt selv mens de leser. Altså, hvordan ville jeg reagert i den eller den situasjonen?
Hvis karakteren da gjør noen tanker om hvorfor de velger som de gjør, så kan det hende at det stimulerer leseren også til å, til å, og, til å kanskje bli litt klokere selv da, på hva de selv ville ha, ha valgt. Ja, kanskje det skaper litt diskusjon. Ja, absolutt. Det jo en grym fortelling, men ville du noe mer med historien? Kanskje vekke noe hos leseren? Nei, altså, det jo gjerne sånn, krimforfattere skal jo være liksom så, de skal være så sosialt kommenterende gjerne, de skal skrive om det tema, eller belyse noe som de mener selv viktig i samfunnet. Det har aldri vært en sånn kjempedrivkraft hos meg, når jeg skriver bøker. Først og fremst så mitt mandat å skrive noe som underholdende, det det en krimfortelling gjerne skal være, i mine øyne. Så når jeg skriver, så liksom tenker jeg hele tiden, hva kan være spennende og gøy å finne på nå? Hva vil sjokkere leseren, ikke nødvendigvis for sjokkets skyld, men hva vil overraske leseren da? Hva vil få leseren til å, dette har jeg lyst til å finne ut mer av. Det er sånn jeg tenker da, ikke at nå skal jeg si noe om eldreomsorg eller innvandring eller hva det måtte være. Det kommer som en bieffekt gjerne av det historien handler om. Fordi altså, når man skriver om en forbrytelse, så kommer man jo alltid gjerne inn på de bakenforliggende årsakene til at disse forbrytelsene skjer. Og da må man jo selvfølgelig ta det på alvor, må jo belyse de sidene også, men det aldri det viktigste for meg. Jeg skal skrive bøker som er spennende og underholdende. Forhåpentligvis også litt opplysende, hvis jeg kan klare det. Ja. Du har jo vunnet U-prisen to ganger nå, både med Den onde arven og Killing Instinct. Har du planer om noen flere ungdomsbøker? Jeg har akkurat skrevet ferdig en tid, faktisk. Så ja, jeg kommer en tidlig neste år. Så sant redaktøren min er enig om det med. Men hun har i hvert fall fått boka nå, så får jeg håpe at den ferdig. Ja, så dette egentlig alle spørsmålene vi hadde. Så da får vi håpe at dere også har fått lyst til å lese Killing Instinct nå, selv om det kanskje dere har fått et lite innblikk i hvordan boka er. Så da sier vi tusen takk til Thomas Enger. Takk.